varmt vann, ja. Ja, bad da. Ta spark I ræva sånn på badet, eller? Det jo så varmt. Det så varmt, man, kopper det. Det syk av badet. Åh, kjenne vårt I sola, ja. Skal vi holde med ting I kopp? Det ikke det, så da. Her. Her det Det rart vi ikke har stoppet her før, da. Her det jævla fint, eller? Vi har vært her, vi kjørte rett til det I går, da. Det ja. Blir det kaldt, vil du
må det være bra, men. Jan skulle spørre om vi fikk lov. Vi var jo her i fjor, så da sa de at det var helt ordentlig, så lenge bommen, eller de sa ikke noen bommen da, for det var ikke noen bommer. Okay, så det er det som er bastu da? Hæ? Er det som er bastu? Det er bastu, ja. Okay. Så bor der oppe masse sånn? Antagelig ikke. Ja. Ja, men gi gass, gi gass, du må kjøpe deg denne. Ja, den har jeg spart den. Merker at jeg har kjørt litt den siste. Den ble større i ræva, eller ble det sånn brått nå? Skjønner du det? Ja, akkurat nå på siste betene. Ja. Nei, jeg har jo kjørt mye i hele sommer, jeg vet ikke. Jeg har hatt en måned pause nå, bortsett fra en tur sammen med Ronny. Ja. Ja. Ja, ja, det er bra. Jeg synes det er gøynt her, ofte kjenner jeg. Fryser du nå? Nei, det er perfekt. Dritten her, den satt seg jo fast opp her, da. En gutta på tur, det er Jan Monsen. Griller maten. Det er svenske lumper, lumpor. Det var varmere. Det blir ganske litt fort varm.
fritt